Ja, for i hvert fall en noenlunde stabile varme i forhold til den utrolig avanserte maten som skal legges på oss. Ja. Du skal være på rosalaget. Ja, kan du miste det? Du er på rosalaget. Er det god grej, tror du? Ja, jeg tror den er veldig bra. Du kan jo. Vi kjører tre om gangen og bare pumper ut kaffen her. Ja. Hei! Hei! Husk om du lufter, så må prisene smile over.